Nettopp. Det er det, ja, Anders, da. Jeg er så tørr i halsen min, da. Ja, jeg forstår det. Det er fruktansvært, for det er mye folk her inne. Jeg blir faktisk litt irritert. At det er liksom trykt ihop så jævla mye mennesker i samme program. Ja, visst er det merkeligt, hør. Bjørn, om du kan få något som är tillbaka. Vad lägger du själv pengar på? Vad lägger du pengar på? Ja. Yeah.